Enkel monolabb og havregrøt på. Du tar en bolle, liten bolle, og så fyller du den med havregryn, så mye du vil ha oppi, og så tilsetter du melk. Du strør på litt sukker, eller la være å søde, eller noe så, eller kan du bruke sukkeren. Så setter du din mikrobølgeovn inn i 2 minutter, og så er hele havregrøten ferdig. Takk. Håper det vil smake.